Hvordan skal vi ta imot mennesker på flukt fra krig? Jeg heter Tobias og stortingsrepresentant for Rødt. I disse dager så det over 10 millioner mennesker som flykter fra Ukraina. De flykter fra sin ellers trygge liv, de flykter fra folk de har kjært, de flykter fra hjemmene sine. Det veldig viktig i den situasjonen vi i nå, at også Norge stiller opp for folk på flukt. Derfor har Rødt vært tydelig fra starten om at ukrainere burde få kollektiv beskyttelse. Det betyr at de alle sammen blir behandlet som en gruppe og blir beskyttet når de kommer til Norge. Det har regjeringen sagt at det skal gjennomføres, og det vi glade for. Det som nå også viktig, at flest mulig av de som kommer hit får en normal hverdag. Da må vi sørge for at teamet rundt flyktningene trygt. Da må vi sørge for at barna kan gå i barnehage og skole, at foreldrene kan komme seg i arbeid. Da må vi sørge for at hverdagen kommer tilbake i størst mulig grad. Derfor så synes også Rødt det viktig at vi styrker kommunene, slik at de kan gjøre en best mulig innsats overfor alle flyktningene som kommer. Og vi må også satse på frivilligheten som, som vi er helt avhengig av, skal vi ta imot flyktningene på en god måte. Og så mener Rødt at ingen skal kunne drive butikk på alle disse menneskene som flykter. Derfor har vi vært tydelige på at det private ideelle aktører som Norsk Folkehjelp og Røde Kors, men også det offentlige som burde drive flyktningmottakene i størst mulig grad. Rødt forstår at vi nå må bruke alle som kan bidra i den situasjonen vi i nå, men det å ta seg flyktninger burde egentlig ikke være big business. Det burde være til det beste for flyktningene. Derfor mener vi at alle våre skattepenger skal gå til flyktningene og til de som jobber på mottakene, og ikke til lommene til kommersielle eiere. Så det viktig at Norge i større grad også tar ansvar for andre mennesker som på flukt. Selv om det en ekstraordinær situasjon i Ukraina som vi selvsagt må hjelpe alt vi kan med, så må vi også sørge for at flere av de som lever i overfylte flyktningleirer i Hellas eller Italia, eller de tusenvis som risikerer livene sine på vei over Middelhavet, også får en trygg havn. Rødt tydelig på at en flyktning en flyktning, uansett hvor man kommer fra, og nå det den største flyktningkrisen siden 2. verdenskrig. Norge må stille opp, vi har plass, vi har mulighet. Nå det på tide med en solidarisk politikk som stiller opp for folk på flukt. Dette var hvordan vi kan stille opp for folk på flukt, kort oppsummert.